Når hurtigruta ropte langt der ute fra og sa hun var på nord, og jeg sprang ned på kaja for å se. Jeg hadde bestandig den drømmen da jeg var ei lita pia ved en diger fjord. Om å life worth living. Woods were filled with birds' twitter, white prairies, chirping of locusts, roaring water. Like a